Hjertelig, hjertelig velkommen til en ny kveld her i studio i Oslo, til Oslo Live. Og dette er en kveld og en dag som Herren har gjort, og vi har spennende gjester i studio. Vi skal blant annet se et lite haiangrep, nå røper jeg litt på forhånd, og vi skal ha et comeback med Ole Petter Olsen, og i tillegg så skal vi snakke med noe så eksotisk som en kvinnelig kristen trommis. Men aller først, denne boka her, den må vi jo bare slå et slag for. Og jeg har valgt ut et bibelvers i dag, og det er fra Salmene, og det er den lengste boka i Bibelen. Og så har jeg valgt ut et vers fra den lengste salmen i Salmenes bok, og det er salme 119. Og det verset som jeg ønsker å gi dere i dag, det er salme 119, vers 9. Og der står det noe så fint som dette. Hvordan kan den unge holde sin sti ren? Jo, det er ved å holde seg til dine ord, står det der. Og det er veldig herlig, fordi når vi er unge, så er vi kanskje litt lost, litt fortapte. Vi vet ikke hvilken vei vi skal gå, og hvordan vi skal leve livet våre. Men det å se til Guds ord, og se at for å leve rent, så kan vi holde seg til denne boka. Og for dere der hjemme, som sitter der og koser dere en lørdagskveld i alle aldre, dere er unge, dere føler dere unge, dere er litt voksne og litt eldre unge. Men det er liksom som min farmor sa når hun var 80, hun følte seg som 25. Så jeg tror det at man kan ofte føle seg en del yngre enn det man er. Så dette bibelverset er til dere alle sammen. Hvordan kan dere unge holde deres sti ren? Jo, det er ved å holde deg til Guds ord i Jesu navn. Så med det så ønsker jeg bare en hjertelig kveld til dere, og må dere sette dere tilbake og bare nyte kvelden sammen med oss og høre spennende historier om hvordan Jesus har møtt enkeltmennesker der de er. Hjertelig velkommen. Sammen. Velkommen hjem til meg. Vi skal ta en runde hjemme hos oss. Her er mitt hus, og vi skal ta en titt inne i huset og få hilse på litt av familie. Hei, Rebecca! Hei, Linnea! Hei! Jeg var ikke interessert i. Her er bønn og lovsang / multimediarom. Her har vi storskjerm til hjemmekino. Og så har vi Rebecca der. Hei, Rebecca. Og så har vi en sofagruppe. Her pleier vi å se film og litt sånn. Og mange, jeg bare sier det, mange av låtene på albumet mitt og mange av de låtene som jeg lager skjer akkurat her på dette stedet. Shining so brightly everywhere, and the sound of children's laughter fills the air. Ja, dere, da har vi fått sett litt av huset vårt. Nå skal vi spise frokost. Skal vi si ha det, dere? Ha det! Så herlig, hvilken nydelig familie, vil jeg si, vi så der. Og her sitter jeg med kveldens første gjest. Hjertelig velkommen til deg, Ole Petter Olsen. Tusen hjertelig takk, Liv. Fint å være her. Det er veldig fint at du er her, det må jeg bare si. Tusen takk. Og mange kjenner jo deg som en frontfigur til Evangeliesenteret. Du har vært lovsangsleder der i mange år. Hvor mange år har det blitt nå? Jeg jobbet i Evangeliesenteret i rundt 12 år, cirka nesten 13 vel. Jeg startet som veldig ung gutt. Kom inn ganske tidlig og forlot aldri. Ja. Før nå? Nå nylig? Ja, nå nylig. Har skjedd et karriereskifte der, som vi skal sikkert prate litt mer om. Det skal vi absolutt.
Men hvordan begynte det hele? Altså, hvordan ble du koblet til det herlige senteret der? Jeg har vokst opp i et kristent hjem, hadde en mamma og pappa som elsket Jesus, og vi husker på hver uke så hadde vi bønnemøter. Og, så jeg vokste opp med dette her, men pappaen min han døde når jeg var 11 år. Og da fikk jeg sånn, et avstand til Gud, og jeg begynte å ruse meg som ganske ung gutt, og ruset meg en del år. Og så var jeg innblandet i en ganske alvorlig sak, et ran, der jeg tenkte det at ok, nå kommer jeg til å åke inn i fengsel i mange år, så jeg tenkte at nå skal jeg lure systemet, så jeg drar på evangeliesenteret. For jeg hadde en kamerat som var der, så han sa, du må komme hit, sånn, her er det bra, vet du. Så kom du zone her da, vet du. Men det jeg ikke regnet med da, det var at der møtte jeg Jesus. Og jeg dro helt til Finnmark faktisk, til Karasjok. Og så bøyde jeg knærne mine der, det hadde gått noen måneder da. Hadde en sånn skikkelig trang fødsel, egentlig, så var det en rabagass. Men i hvert fall, jeg bøyde knærne mine og fikk lov til å oppleve noe som forandret livet mitt. Det var bare, jeg fikk et sånt Paulus-møte på vei til Damaskus. Bare sa ja til han, og bare fylte livet mitt med en sånn kjærlighet. Og, en sånn og spesielt det her med tilbedelse, ble bare lagt ned i meg den dagen jeg ble frelst. Jeg bare ønsket å tilbe han. Og så kjente jeg det veldig klart og tydelig at Gud sa det når jeg var i Karasjok, at Ole, du skal reise tilbake for at jeg skal reise deg opp til å bli ny lovsangsleder i evangeliesenteret. Og det var det ingen som visste om. Jeg husker jeg ringte hjem til min mor og sa dette her, og hun bare, nei, nå må du slutte å tulle da, ikke sant? Og det var veldig høye tanker og greier da, og sånn. Men jeg bare visste det i hjertet mitt, at jeg skulle det. Det gikk vel... Jeg vet ikke hvor mange år det gikk. Det gikk kanskje et par år, ett år eller noe sånt. Det gikk en tid i hvert fall. Og så ble jeg spurt av David Filtvedt og Allan Nilsson, som jobbet på evangeliesenteret den gangen, om å bli med på en møteserie. Da hadde jeg startet menighet, var pastor i menighet i Fredrikstad. Allerede så ung? Allerede så ung. Jeg bare kjente kallet. Jeg fikk ikke kallet å starte menighet, jeg fikk kallet å starte familie. Å drive familie, og det er en annen sak. Men i hvert fall... Og så var jeg på den møteserien. Dagen etterpå så kommer David Filtvedt bort til meg, så sier han, Ole, du er ny lovsangsleder i evangeliesenteret. Kom neste uke, skal vi planlegge listastevnet. Og da var egentlig den reisen der jeg startet for meg. Og der blir jeg egentlig i 12 år. Ja, fordi altså du har jo liksom vært den frontfiguren utad på lovsangscenen, da, som jeg i hvert fall er best kjent med. Og... Hvor gikk veien fra Karasjok da? Jeg mener, ble det noe dom? Det ble en dom, det gjorde det, og jeg fikk ikke son på evangeliesenteret. Nei. Selv om til og med aktoren anbefalte retten og kriminalomsorgen at jeg skulle sone på senteret, for da hadde jeg jo blitt frelst, og det er jo et mirakel i seg selv. Jeg husker jeg satt der, det var en ganske stygg sak, og jeg husker jeg satt der i rettssaken, og så kommer Gud, vet du. I den rettssaken på en sånn fantastisk måte. Og jeg bare kjenner det, at jeg begynner bare å snakke om Jesus, vitne om livet mitt. Og så i en pause, og så kommer denne personen da, som hadde vært innblandet, som var offeret da, og omfavner meg, gir meg en klem og sier alt er tilgitt. Og fantastisk egentlig. Og noen år etterpå så fikk jeg be aktoren til frelse også. Wow. Det var bra. Så gøy, så gøy. Mm. Herlig å vite at man er tilgitt, ja. Og at andre også tilgir en. Ja, det er viktig. Mm. Ja, absolutt. Og så har du flyttet nedover til Østlandet og stiftet familie. Det har jeg. Vi traff kona mi. Egentlig var ute og evangeliserte. Hun var ikke frelst. Så var vi ute en gjeng fra menigheten evangeliserte, og traff kona da. Hun hadde også et rusmisbruk bak seg da. Så hun ble jo frelst og kom inn i menigheten, ble satt i frihet, og så gikk det ikke lange stønner. Jeg tenkte jo ikke det den gangen, at vi skulle bli sammen. Men det, Gud tenkte at det var oss da. Og vi har holdt sammen siden det, og fått to nydelige barn sammen. Mm. Jente på 3,5, Linnea, og så Rebecca på 11, akkurat fylt 11. Fantastisk jente. Mm. Veldig flink til å synge også. Ja, nå ble hun sikkert litt sinnet på meg, for jeg delte det opptaket, men det går jo greit, håper jeg. Du trenger det. Du blir frimodig. Ja, og du er jo fantastisk sanger, Ole. Er din kone det også? Synger hun også? Nei. Så det er deg hun har arvet det fra? Ja. Nå blir du hva for det siden. Unnskyld, Anita, det var ikke meningen. Ja, nå er jeg ærlig.
Ja, nei, men vet du hva? Så utrolig herlig. Mm. Og dere holder til i, er det Fredrikstad, eller er det? Vi kjøpte barndomshjemmet mitt i, jeg så dårlig på dator, vet du. Det blir vel for 6 år siden og sånn, så vi bor i Fredrikstad. Jeg født og oppvokst på Selbakk, riktig side av brua, som vi sier. Ja. Så vi bor der da, og trives der. Litte hus på Selbakk, og ja, fin utsikt. Med hund og? Med hund og, det er en ny greie da. Jeg skrev kontrakt med barna mine, at vi skulle få oss hund, og det måtte jeg jo holde. Ja. Så da ble det en golden retriever da. Noe er fantastisk. Veldig, veldig koselig. Skikkelig familiehund. Veldig. Men så du for deg et A4-liv, altså mor, far, barn, når du var ung? Vet du hva, jeg var vel egentlig der når jeg var ung. Jeg hadde et sånn et dårlig selvbilde, og på grunn av oppveksten min. Jeg hadde gode foreldre. Mamma og pappa elsket Jesus, som jeg sa helt innledningsvis. Men jeg hadde en veldig dårlig oppvekst når jeg kom i alt skolegang. Så jeg tenkte vel det at når jeg begynte å ruse meg, da, så tenkte jeg vel egentlig det at det her kommer til å være livet mitt. Jeg opplevde ikke at det å få barn og hus og kone og alt dette her, og et normalt A4-liv da, betale regninger, og at det var noe for meg. Så det er egentlig bare et stort mirakel da. Sant? Jeg tenkte at jeg skulle rake rundt i Oslo her med påsen i hånda. Det var de fremtidstankene jeg hadde da. Jeg hadde ikke noe større enn det. Gud hadde noe mer da, så det er fantastisk. Gud ønsker å shine oss opp. Ja, han gjør det. Ja, han gjør det. Amen. Herlig, og du ser jo fantastisk ut. Jeg har litt mye skjegg nå, men. Jeg trodde faktisk du var eldre, men. Ja, men folk sier det. Folk. Du er 33 år. 33 år altså. Akkurat som Jesus var når han forlot oppdraget til oss. Oi, tenk på det. Så nå er det en ny tid for deg. Mm. Du skal være med oss her i kveld med bandet ditt. Yes. Kan du si litt om hvem du har med deg i kveld? I dag har jeg meg en eminent trommis fra Bergen, en som jeg ble kjent med for en del år tilbake. En som heter Annelinda Thorsen. Hun skal være gjest også. Mm. Og så har jeg med meg en som heter Benjamin Via, og så Rikard Aas på bass. Benjamin Via spiller elgitar da. Fine gutter, veldig fint at de kunne være med på dette her. Nå driver jeg et arbeid skal jeg si litt om, da. Men jeg har et nettverk av musikere og lovsanger, og det er det jeg brenner for. Da. Jeg har liksom ikke et fast team, men jeg har et nettverk av mennesker som elsker å tilbe Jesus. Mm. Så veldig takknemlig for å ha med dem i dag. Da. Mm. Mm. Og det er vel noe av fruktene etter å ha vært så mange år lovsangsleder, truffet såpass mange, vært på turné i såpass mange menigheter, at du har fått stor velsignelse også ut av det, selv om du veldig. Nå har forlatt evangeliesenteret? Ja, jeg kan jo si sånn at litt av jobben min i evangeliesenteret, da, det var jo å fornye. Vi hang jo veldig igjen, sa mange da, samtidig som det var fint å bevare den sangskatten, den balansen der da, og på en måte bevege seg inn i 2023 som vi er i nå liksom, og bevare det gode og gamle. Den balansen har vært veldig utfordrende, men jeg følte vel at vi klarte å gjøre det på en god måte, og litt av jobben da var å bygge nettverk, sant? Og vi fikk jo mye nettverk, og jeg følte at vi gjorde en rik tjeneste da, mens jeg var i evangeliesenteret, hadde en rik tjeneste der, og fikk da mye musikere, så jeg har mye å takke evangeliesenteret for, og det gjør jeg også. Jeg kjenner at jeg er så takknemlig, jeg hadde aldri kommet inn i dette her, denne tjenesten her, hvis ikke det hadde vært for evangeliesenteret, og spesielt Trond Eriksen, da, som bare har vært en sånn raus, sånn robust leder som bare har stått der, som en sånn forbilde. Da. For meg, jeg kom inn, jeg var 20 år, kan tenke deg. Jeg hadde aldri stått på en scene, bare hevig opp på landstevnet. Og det å ha sånne ledere da, som leder med en stødig hånd, salve av Gud. Jeg har mye å takke evangeliesenteret for. Så jeg er takknemlig for den tiden jeg har vært der. Veldig. Mm. Og var det 13 år du sa det hadde blitt? Som du ja, 12 eller 13. 12-13 år. 12-13 år, ja. Men så har vi jo ikke sett deg nå nesten siden før koronaen. Kan det stemme? Ja. Ja, og det. Ja, det var nydelige, herlige stemmen til Ole Petter vi hørte der. En velkjent stemme som vi har lengtet etter å høre. Altså, det må jeg bare si, Ole Petter. Ikke sant? Det er mange som har lurt på, hvor ble det han?
Ja, det lurer jeg egentlig litt på selv. Hvor ble han? Det jo en litt av en historie, kan du si. Ja, det var jo noe som skjedde på veien her da. Jeg sto jo, som jeg sa i sted, jeg sto i en veldig rik tjeneste i evangeliesenteret. Samtidig så var det et sted på veien der hvor jeg mistet meg selv totalt. Jeg fikk en angst, en panikkangst over livet mitt. Og jeg har aldri hatt noe historikk med psykiske problemer. Alltid vært veldig sterk psykisk da. Veldig sånn robust type liksom. Og det tror jeg mange kollegaer og venner kan vitne om. Men plutselig så kom det som sånn lyn fra klar himmel. Jeg husker jeg skulle på jobb en gang. Jeg husker ikke hvor vi skulle, men jeg skulle på jobb ute og reise. Og da hadde jeg pakket bilen, jeg ordnet meg og var helt klar. Skulle gå ut døra, og jeg tok et skritt ut av døra, så bare knakket jeg sammen, gikk i knestående, begynte å gråte og måtte svinge til sykebil. Jeg trodde jeg skulle dø, rett og slett. Jeg trodde jeg fikk hjerteinfarkt, og så viste det at dette var et angstanfall. Og det var så tøft for meg, så jeg visste ikke hvordan jeg skulle komme ut av det. Jeg spurte om råd, jeg ba til Gud, og jeg ble bare mer og mer ødelagt av det da, og kom inn i en sånn dyp, dyp mørke av depresjon, som gjorde at jeg ga opp rett og slett, jeg ga opp totalt. Og det var egentlig det som var rart da, det at det var liksom rett etter, vi hadde reist rundt, Anne Linda var jo med hos oss, vi hadde reist rundt hele sommeren, og vi hadde stått i sterke ting, på stevner rundt om hele Norge, vi hadde gitt ut velsignelse med David André Østby og Vetle Jaransson, og hele Kristen-Norge, det var jo fantastisk. Og så plutselig så kommer djevelen da, og bare slår beina under meg. Og jeg ble desperat, jeg dro til å dra etter legen, forklare situasjonen og si at jeg kan ikke ha det sånn her. Jeg følte at det gikk utover familien også, sant? Plutselig kunne jeg bare sitte og se på TV, for plutselig kom det, vet du. Så jeg kunne sitte og se på TV, og så plutselig kom det en angstanfall over meg. Så jeg ble jo helt sånn rådig, hva jeg skal gjøre for noe. Så jeg dro til legen da, og der fikk jeg selvfølgelig spørsmål om medisiner, ikke sant? Og jeg trodde vel, i evangeliesenteret så pleide vi alltid å si da, at vi er ikke lenger rusmisbrukere, vi er nye skapninger. Og det er viktig, sant? For vi skal ikke identifisere oss med det, men samtidig så tror jeg det er viktig da. Man skal aldri glemme hvor man har vært. Bibelen sier at den som står ser til at han ikke faller. Så det at egentlig det at jeg har stått så lenge, er bare nåde. Paulus sier jo det, alt jeg er, det er av Guds nåde. Så jeg dro til legen, og han kom med Sobril, vet du, og Stesolid, og Imovane for å sove. Så mente han at det var ADHD min kanskje, da, som var det som satt i gang på en måte. Så fikk jeg Ritalin på grunn av det, og så sykemeldte jeg meg. Og så begynte jeg å bli avhengig, vet du, av disse tablettene. For jeg kjente at endelig så fikk jeg ro i hodet og hjertet. Endelig så klarte jeg å holde angsten i sjakk. Og det resulterte i en periode i aktiv rus da. Jeg ble plutselig da kuttet av de medisinene, og da var jeg avhengig. Og da gikk jeg ut på gata og kjøpte rus da. Og da var det en periode der i aktiv rus. Hvor jeg mistet Gud, mistet familien, mistet livet nesten. Prøvde å ta livet mitt midt oppi dette her. Nå er jeg veldig personlig, skulle jeg egentlig planlagt å ikke si. Men jeg tenker, man får være transparent, ærlig om livet. Jeg var i et mørke da. Satan prøvde å virkelig ta livet mitt da. Ta familien vår og... Men så kom Jesus, vet du. Han regnet ikke med det. Det var helt vanvittig. Ja. Så det er det som på en måte var grunnen da, til at jeg har vært borte. Da. Og så har jo prosessen også etterpå vært ganske tøff. Jeg kjenner det siste halvåret nå. Det har jo vært en legedomsprosess. Det har vært mye skam. Mye skyldfølelse. Jeg var jo veldig stolt av det, vet du. At jeg hadde stått så mange år. Men er det en ting på en måte Gud har sagt til meg, nå i ettertid da, det var vel at jeg var kanskje, jeg tror det er viktig da å ikke stole for mye på seg selv og sin egen evne til å klare seg selv.
men at vi må legge alt i Guds hender og stole på han. Og jeg feilet nok litt der også. Begynte å bli stole litt mye på meg selv. Så det var mye skam og mye skyldfølelse. Jeg følte på en måte at jeg hadde dolket evangeliet, sendt i ryggen hele kristen. Det var så mange mennesker som så opp til meg som et forbilde. Og så det har vært virkelig en sånn legdomsprosess da, og det å få lov til å komme hjem til Jesus igjen da, og gå gjennom den prosessen, og på nytt, og på nytt, og på nytt, få lov til å komme dypere inn i den forståelsen av at man er elsket. Ikke bare med å forstå det med hodet sitt, men virkelig å forstå det med hjertet sitt da, det har vært fantastisk da. Det har det. Men hvordan kom Jesus da, Ole? Ja, det var det jeg håpet du skulle spørre om da. Jeg skulle jo tenkt å si det da. Vet du hva? Jeg opplevde det at jeg hadde gitt opp alt. Og det var spesielt en kveld som det var veldig, veldig mørkt. Da hadde jeg blitt kastet ut hjemmefra. Jeg nesten mistet barna da. Min mor og gikk inn hjemme der og sånne ting. Og hjalp det da. Med situasjonen. Og jeg hadde bare gitt opp alt. Og da hadde jeg tenkt på å bestemme meg rett og slett nå. Nå gjør jeg det slutt, nå orker jeg ikke mer. Og jeg gråt og ropte på Gud, nå må du hjelpe meg, Jesus. Og jeg følte at han ikke kom, vet du. Så jeg bare kjente at jeg orker ikke mer. Nå bare gir jeg opp. Så ringer jeg til en venn av meg, en trommis, som jeg har reist sammen med en del år da. En som heter Olivier. Og så ringer han og sier, hei, kan du komme? Jeg mangler litt penger, og kan du hjelpe meg litt? Og sånn da. Og Olivier er så fantastisk gutt, vet du, så han kom, vet du, og møtte meg da utenfor Kiwi på Selbakk. Og mens jeg sto der da, så er det en menighet i Råde, Frikirken Råde. De har bønnemøte, dette er på en tirsdag. Og de har bønnemøte, og så plutselig så roper den hellige ånd inn i hjertet til en dame som heter Gry Kristianslund. At nå står det om livet til Ole. Og hun begynner å rope til Gud og gråte, og hele menigheten begynner å kjempe da, i bønn for livet mitt. Og så sto jeg utenfor denne butikken her da. Og så plutselig så kommer det tre, fire frelste herlige brødre. Helt sånn uavhengig av hverandre da, som var på den butikken samtidig som jeg var der. Og så kom jeg, hei Ole, er det deilig som, og jeg knekker jo sammen, ikke sant? For det var veldig tydelig at jeg var ruset. Mm. Og jeg knekker sammen og sier at nei, det går jo ikke bra. Livet er helt ødelagt. Og de legger hendene på meg, og de ber for meg. Og der, utenfor butikken der, så opplever jeg noe. Som bare snur alt. Hodet. Og det bare kjenner jeg at jeg kommer til meg selv. Og så bare akkurat sånn, Gud, ta bort det slør fra øynene mine. Og jeg bare opplever at, oi, hvor har jeg vært den? Hvor har jeg vært den nå? Og jeg bare, så bare kjente jeg hvordan livet mitt virkelig hadde vært hos djevelen da. Hvordan jeg hadde mistet Gud, mistet tjenest, mistet gode venner, evangeliesenter og og så plutselig bare akkurat sånn, der og da, så ble jeg totalt nykter. Jeg var full av rus utenfor den butikken, la hendene på meg, så ble jeg totalt nykter og bare kom fullstendig til meg selv. Og det var siste dagen jeg rørte noe som helst, og jeg ble bare totalt satt i frihet. Så det møtet der da, det er jo veldig likt det møtet jeg hadde når jeg var i Karasjok. Sant? Men samtidig så er det den prosessen som har skjedd nå etter de også. For jeg opplever det at jeg har funnet tilbake til noe av det som er kjernen av kristenlivet. Og det er alt handler om Jesus. Jeg kom dit for jeg ble strippet for alt. Jeg har stått på store scener i hele Norge og ledet lovsang og stått som pastor og stått i rik tjeneste. Men jeg ble strippet for totalt alt. Og jeg kom til det punktet der jeg kjente at om de tar fra meg alt, om jeg mister alt, men bare har Jesus, så er det den rikeste personen i hele verden. Og det er det som har vært mest verdt i den perioden her. Det er jo ikke sånn at Gud ville at det skulle skje, men Gud er så fantastisk at han vender alt det vonde til det gode for de som elsker ham.
Og det det jeg har fått til å oppleve da. Jeg har fått til å komme inn i dette stille stedet som jeg synger om også da. Det, jeg har en sang som heter Stille sted. Og der fant jeg Jesus, denne dype, intime relasjonen med Jesus, der jeg kjenner at tilbedelsen for meg da ikke lenger bare en aktivitet på møte, men tilbedelsen har blitt en del av livet mitt. Jeg tilber Gud med holdningene mine, med livsstilen min, med alt da, med hele livet. Mm. Så godt å høre at du har kommet hjem, Ole. Amen. Fått kommet hjem igjen. Ja, nydelig, nydelig å høre. Og dette jo en sang som du har laget, det ikke det, Ole? Jo, det stemmer. Flere av de sangene som jeg spiller her i dag har jeg skrevet selv. Både Hosiana og Kalle meg dypere og sangen Stiger og Stille sted faktisk, det hadde jeg nesten glemt. Ja, fire av mine egne. Nydelig, godt å høre. Mm. Du har kommet inn i en dimensjon, kanskje, hvis man kan si det. Ja, ja, det kan du absolutt si. Med Jesus Kristus. Mm. Kan du ikke fortelle litt mer om det? Jo, jeg må bare få til å si det da. Jeg brenner jo for det her med tverrkirkelig arbeid. Og det som var så fantastisk da, når jeg kom ut av dette her, det var at jeg så hvordan Gud bare satt i team med mennesker rundt meg. Ikke fra én menighet, men fra tre menigheter. Og hvordan de bare, uavhengig av hverandre, bare ble sendt inn i livet. Og, bare takke dere da, som var en del av det. Jeg må lyst til å si det. Det var viktig for meg å si. Denne dimensjonen, ja. Jeg opplevde jo det å få lov til å bare legge alt det er framfor ham. Og den legedomsprosessen da, som jeg opplevde helt alene med Jesus. Helt alene på lønnkammeret, uten noen scene, uten noen folk, uten. Det har vært så verdifullt for meg da. Jeg bare opplever å på en måte bli kjent med Jesus på nytt igjen. Sant? Og så opplever jeg også det her med anerkjennelse. Og det her med prestasjon. Fordi at jeg føler at Gud han er ekscellent. Og det vi gjør må være ekscellent for han. Det er veldig viktig for meg. Men det kan også eller kan også bli en grøft da. Man kan falle i at ting skal bli for perfekt. At ting skal bli, ja, at man mister på en måte det rene og hellige. Akkurat som Maria, vet du, som satt ved Jesu føtter. Noen ganger så er vi som Martha, vet du, som gjør oss strev med mange ting. Og det er viktig, jeg tror det er viktig å være som Martha. Vi trenger den. Men kjernen, det er Maria. Å sitte ved Jesu føtter. Og det er den dimensjonen jeg kjenner at tjenesten min da, har fått lov til å på en måte tre inn i. At jeg har fått lov til å bære et helt annet mandat over livet mitt. Fordi at nå er jeg ikke bare Martha i farta. Jeg er det også. Men nå er jeg mer i Maria enn jeg er Martha. Og det synes jeg er fint da. Det, ja. Mm. Mm. Ja, for jeg tenker på Martha, så tenker jeg at noe av det hun kanskje sleit med, det var kanskje at hun begynte å irritere seg over andre. Ja, sant. Ikke sant? Ja, men se, det her er jo hva jeg holder på med, ikke sant? Og så kom igjen alle dere andre. Mm. Vi skal få lov til å hvile i å bare ta til oss Guds ord og kose oss med Herren i de periodene som vi trenger å være veldig nær til ham. Mm. Så spennende å høre, og du har jo laget masse musikk selv, Ole, allerede i de årene som har vært nå, der hvor du har vært lovsangsleder. Mm. Hva med fremtiden? Hva tenker du om den? Ja, nå har du sånn da, at jeg i Evangeliesenteret har jo skilt vei. Hadde et fantastisk møte med dem på nyåret, hvor vi bestemte oss for at nå går veien videre da, for meg. Og kjente vi opplevde det som veldig godt da. Fikk en god klem av Trond Eriksen, han tok bilder av meg og sendte til kona si. Så jeg opplevde at jeg fikk lov til å gå fra Evangeliesenteret, for det er viktig for meg. For det er mange kristne, vet du. Som bare reiser seg, og så ber de til Gud om tilgivelse, og så bare fortsetter de ute i tjenesten. Men for meg så er det viktig å være ryddig, og gjøre opp sin sak med mennesker, for at Evangeliesenteret har virkelig reddet livet mitt, og har virkelig gitt meg liksom, tjenesten min, og vært en faktor i det da. Så jeg har mye å være takknemlig for. Men vi har godt vært til vårt, som venner.
så ingen spekulerer på det. Veldig greit. Ja, det veldig greit, for det mye rykter, vet du. Ja. Sant? Og det godt å ikke ha noen brente broer. Ja, tror det. Sant? Og evangelisenter et fantastisk arbeid. Jeg elsker det. Mm. Jeg elsker det virkelig, og det må jeg virkelig si. Troen og alle. Men veien går videre, og jeg kjente jo veldig på et kall med tilbedelse. Det har lovsom bønn og tilbedelse har jo alltid vært noe som hjertet mitt brenner for. Men så har jeg opplevd en del profetier og en del profetiske syn som har preget livet mitt. Og en av de synene var for en del år tilbake, hvor jeg fikk se et kart over Norge. Og så opplevde jeg at Gud han tente en flamme i nord. Og videre så tente han en flamme i sør og vest og øst. Og så begynte disse flammene å bevege seg, og de ble større, og de ble større, og de ble større. Og til slutt så begynte de å bevege seg som en tsunami over landet vårt. Og så møtte de hverandre på midten. Og når de møtte hverandre, så ble det en eksplosjon som gjorde at disse bølgene ble slått tilbake. Og så gikk de tilbake i den samme retningen som de kom, men de stoppet ikke der. Men de fortsatte ut forbi landegrensene. Og da skjønte jeg at dette synet som jeg fikk, at det handlet om vekkelse. Men hvilken, hvordan type vekkelse, spørte jeg Gud om, og så talte den hellige ånd til meg. Dette er en vekkelse av tilbedelse. Og det er det jeg kjenner ligger på hjertet mitt. Det er det jeg ønsker å gjøre av hele hjertet mitt. Bare være en sann tilbeder. Og jeg har startet et arbeid nå som heter Kingdom Come. Lovsang, som er bønn og lovsangsarbeid. Hvor vi bare ønsker å inspirere mennesker til å leve livet sitt som sanne tilbedere. Sant? Og komme tilbake. Ja, vi skal tilby Gud eksellent, det skal være fin musikk og alt dette her, men la oss også være som Maria, sant? Så vi reiser rundt hele Norge, vi skal til Bergen i mai, og vi reiser rundt og har lovsangsmøter, lovsangshelger, der vi tar god tid i tilbedelse, og god tid til å søke Guds ansikt for våre liv personlig, for det har blitt så viktig for meg. For ofte så kan møtene våre, de kan bli litt sånn, ja, kan jeg trampe på noen føtter nå, da. Men det kan bli litt sånn overfladisk. Det kan bli litt sånn veldig menneskelig styrt. Og det er greit. Jeg er glad i rammer. Jeg er litt sånn like struktur. Men de beste møtene er jo når Hellige Ånd er lederen. Mm. Sant? Og det å ta god tid til å tune inn på hva er det du vil for menigheten? Hva er det du vil for mitt liv personlig? Hva er det du vil for familien våres? Og Gud har svaret, men vi trenger å stoppe opp noen ganger. David han skriver en ting at min sjel tid å være stille, sier han. Og det er noe med at sjelslivet vårt trengs å på en måte falle litt til ro og lytte. Gud, hva vil du? Og jeg tror at tilbedelse står det at vi trer framfor hans porter med lovsang, står det. Og at lovsangen og tilbedelsen, det er et offer der vi bringer oss selv framfor Guds trone. Så i det nærværet da, så kan vi få til å få en retning i livet. Ja, nok om det da. Vi reiser rundt, så vi har tenkt å arrangere en del lovsangskonferanser rundt i Norge også. Og så er det spesielt en ting da, som jeg kjenner veldig på hjertet. Jeg ønsker å bringe tilbedelsen og lovsangen ut til folket. Jeg ønsker å stå på gata med fullt band og bare tilbe Jesus. Vi har så tro på at det Guds nærvære, det forandrer mennesker da. Oh, og det har fått til å oppleve også. Så virkelig. Det skal vi gjøre. Det bare sier jeg nå. Ja, så herlig, så utrolig gøy. Ja. Fantastisk, jeg tror også på det, at det Guds nærvære forandrer mennesker. Ja, tenk på de som går forbi. Yes. Så tar de kanskje ikke noe standpunkt der og da, men så har Gud allikevel rørt ved dem. Vi opplevde jo det. Vi hadde jo en sånn kampanje for noen år tilbake i Sarpsborg, der vi bare sang lovsanger, og så tok vi en sånn gammel salme, vet du, navnet Jesus blekner aldri. Og det bare kom en sånn atmosfære over det torget, og folk satt i vinduene og tittet ned, vet du. Og folk satt fra seg ølglassene sine, og kom ned på torget, og så ble den frelst. Mm. Sant? Og det var ikke predikanten som forsynte, men det var den hellige ånd. Ja. Det var Guds nærhet. Mm. Jeg merket det. Så det er noe som jeg brenner om da. Og det er også noe jeg fikk profetert over livet mitt av Stefan Kristiansen. Og det kjente jeg på en måte at det var. Yes, jeg skulle ut på gata. Du vinner sjeler.
Fantastisk. Amen. Kjempe. Da blir det kanskje en tur opp til Karasjok også, da. Det skal ikke se bort ifra. Karasjok trenger det. Mm. Du, Olle, vi kunne sitte med deg en hel kveld. Det får vi gjøre ved en senere anledning. Tusen, tusen hjertelig takk for at du kom. Takk for at jeg fikk komme. Og delte fra hjertet ditt. Åpenhet, ærlighet. Mm. Og bare Gud velsigne deg masse i det du skal inn i. Og vi gleder oss til å høre deg mer og se deg på gatene. Takk for det. Da takker vi av Olle Petter Olsen og ønsker hjertelig velkommen til vår neste gjest. Så len dere tilbake og se på det her. Hey guys, Shannon Ainsley here from South Africa. This is my apartment at Hellister, which is just outside Stavanger. As you can see, it's a really nice place, beautiful beach, and we get to see some amazing sunsets here. I'm a surfer and a surf coach. I've been surfing for like 25 years now, and I've been teaching or being a surf coach for about 17 or 18 years, so it's a long time. As a surfer, I get to surf this beach straight out the front of where I stay and also get to work as a surf coach here on the beach. So I'm a self-employed surf coach where I run my own surf coaching business. I'm also the national surf team coach for Norway, both the junior and the senior team, and I love it. Norway is a great place, very safe and stable, cool people, beautiful nature. And it's a really cool place. So if you ever do come to Stavanger or Hellister and you want to go for a surf, let me know. I'll take you surfing, maybe just over there. So yeah, nice to meet you all. Ja, det er en herlig introduksjon både av Stavanger og den nylige stranda der, men også til vår neste gjest som vi har med oss her i studio. En vakker ung mann som kommer fra Sør-Afrika. Hjertelig velkommen til deg, Shannon Ainsley. Tusen takk. Ja, og det var fantastisk norsk uttale der. Du snakker litt norsk, gjør du ikke det? Jeg snakker bare litt norsk og forstår litt mer, men det er vanskelig. Ja, det er vanskelig. Hvor lenge har du vært her i Norge? Om jeg snakker norsk eller engelsk? I've been living in Norway on and off for like 13 years, mostly in Lofoten, but recently moved back down to Stavanger. Jeg har bodd i Norge i 12 år, bodd for det meste i Lofoten, men nå har jeg flyttet til Stavanger. Og hjertelig velkommen til deg, Pernille Vellerup. Du skal tolke for Shannon i dag. Det skal jeg, takk. Ok, så Shannon, du har bodd i Lofoten. Kom du til Lofoten først, altså fra Sør-Afrika, helt opp til Lofoten? Nei, no, I moved to Stavanger first for a few months, and then I moved up north to Lofoten and stayed there most of the time. Jeg kom først til Stavanger et par måneder, og så flyttet jeg til Lofoten og har vært der mesteparten av tiden. Og Sør-Afrika, det er jo et land som ligger ganske langt sør i forhold til oss. Vi må jo ha litt bakgrunnshistorie. Hvor kommer du fra i Sør-Afrika? Fortell litt om din familiebakgrunn. Ja, yeah, I come from the east coast of South Africa. It's very warm, warmer than Norway. Kommer fra østkysten i Sør-Afrika, veldig varmt, varmere enn Norge. And I lived with both my parents up until I was 10 years old, and then my parents got divorced, and then lived for the rest of the time with my dad. Bodde med familien min først, før foreldrene mine ble skilt, og så har jeg bodd med faren min etter det. And my dad, being a loving father, got myself and my brother into surfing when I was around 13 years old, and I got so hooked into surfing. Min far introduserte meg og min bror for surfing da jeg var rundt 13 år, og har vært helt hektet på surfing etter det. Yeah, it's a super nice country with good climate, beautiful beaches, a lot of sharks in the water, and some sharks on land as well, so it can be quite dangerous.
fantastisk land, fantastisk klima, men det er haier i vannet og noen haier på land også, så det kan være farlig. Men du elsket å surfe, og du gikk på skolen. Gikk du på søndagsskolen når du var liten? Ja. I never came from a Christian background, but my dad kind of forced myself and my siblings to go to Sunday school every Sunday. Kommer ikke fra en kristen bakgrunn egentlig, men min far han tvang meg og broren min til å gå på søndagsskolen hver søndag. Yeah, and at that time I was quite naughty and rebellious and didn't believe that God existed. På den tiden var jeg ganske opprørsk og rebelsk, og jeg trodde ikke egentlig at Gud fantes. And I remember like my dad giving us some money for the tithes and the offerings, and sometimes I used to run away from the church and go buy some sweets and candy. Min far pleide å gi meg penger som vi skulle gi til kollekt, men da tok jeg noen ganger det for å kjøpe godteri i stedet. Yeah, so you know, like we grew up in a difficult background financially, relationally, and socially. So I had a lot of personal issues, and I felt like God wasn't helping me with that. So I never believed in God. Jeg vokste opp med tøffe ting, både økonomisk, emosjonelt og sosialt, så jeg hadde indre sår som jeg følte at Gud ikke hjalp meg med. Men du var jo uansett på søndagsskolen i ny og ne, og fikk med deg noen bibelhistorier fra søndagsskolen. Ja, yeah, I did definitely, I think I understand what you are saying. I think, Bible stories. Yeah, I do remember some really cool stories in the Bible, so even though I was forced to go and I heard these stories and I did not want to be there, I still had all those seeds planted in me, which is good. Jeg hørte en del bibelhistorier, og selv om jeg ikke trodde helt på det enda, så hadde jeg fått det frøet av tro i meg, som jeg tok med meg videre. Og etter hvert så gikk jo årene, og du ble voksen, en ung mann. Hva drev du med da? Gikk du på skole, studerte du? Yeah, I went to school up until I was 18 years old, and my dad made sure that we stayed very active with a lot of different sports. Jeg gikk på skole frem til jeg var 18 år, og min far han sørget for at jeg var veldig aktiv med sport. But the sport that I did the most was surfing. So all my friends surfed. We used to run to the beach or hitchhike to the beach and surf almost every single day. Men surfing var det jeg elsket mest, så vi pleide å løpe ned til stranda eller haike ned til stranda, og det var surfing det gikk i. Men man har jo kanskje en liten sånn stereotyp tanke om surfere, at de kanskje røyker joint, drikker mye alkohol, er veldig sånn party people, fester mye. Hva tenker du om det, Shannon? You are right, but it's not just surfers you have that image, but we definitely had a lot of that. I was not too involved in the drug abuse or alcohol abuse, fortunately. Stemmer at mange surfere holder på sånn, selv om det ikke bare er dem, men jeg var ikke så involvert i dop eller alkoholmisbruk. Så bra da. Mm. And I think the main reason was because my mom was an alcoholic. And because of her alcohol problem, my parents got divorced, and I feel like that was kind of the root cause for a lot of my personal problems. Siden min mor var alkoholiker, så holdt jeg meg på en måte unna det, og det var på en måte røttene til mine problemer og til familiens problemer. So my dad also got us to do karate, so I knew how to fight. And I feel like one of my problems was that I had an anger issue. So I used to fight almost every single day. That was my weakness. Min far sørget for at jeg lærte meg karate, og så jeg lærte å slåss, men jeg hadde så mye sinne inni meg. Jeg hadde sinneproblemer. And also used to I used to suffer with quite a bit of depression and suicidal thoughts when I was young. And even at the age of 10, I found my dad's pistol hidden under the pillow, and I took it to my head and I wanted to kill myself as a 10-year-old kid.
Jeg slet med depresjon og selvmordstanker da jeg vokste opp, og selv som tiåring så fant jeg min fars pistol og satte den til hodet mitt og ønsket å ta mitt liv som tiåring. Og takk Gud at du ikke gjorde det. Ja. Og årene går, du blir en ung voksen. Og hva tenker du om fremtiden da, Shannon? Kan du oversette? What are your thoughts about the future? Oh, what are my thoughts of the future now? Når du var ung, okay. En ung voksen. Yeah, when I was younger, I mean, I was attacked by the sharks. After my shark attack, I had good thoughts, but before that, I felt like I had very little or no hope and no purpose in life. Før jeg opplevde dette haiangrepet, så hadde jeg lite håp for fremtiden, men etter dette haiangrepet så begynte jeg å få håpet tilbake. Like we, there were times when we never had enough money to pay for electricity, so we used to have to like live under candlelight or make a fire to cook some food. Jeg opplevde i oppveksten at vi noen ganger ikke hadde råd til elektrisitet, så vi måtte tenne lys for å varme oss eller for å lage mat. It was kind of cool if you think back to it, but at the time I just thought I would grow up to amount to be nothing and to have a little. På den tiden så trodde jeg at jeg kom til å vokse opp uten å være noe, uten å ha noe. But everything changed from the day of my shark attack, fortunately. Men heldigvis så snudde alt dagen da jeg ble utsatt for et haiangrep. Så det er som han forrige gjesten vår sa, at Gud han snur alt til det gode. Og vi vil jo veldig gjerne høre om dette haiangrepet. Hva var det som skjedde, Shannon? It was actually the first day back at school after the winter vacation, and during those 3 weeks of winter vacation we saw sharks almost every single day. Det var første dagen etter vinterferien, og gjennom de 3 ukene så vi haier nesten hver dag. And we were supposed to finish school with school team surf training, but it was cancelled, so we ended up at a different beach that day. Vi endte opp på en annen strand, for vi skulle egentlig være sammen med skolen på surfetrening, men det ble avlyst. And so that day I was surfing with my brother, my friends, his friends and some foreigners, and the waves were super good, the weather was good, water was crystal clear, and there was some sharks hiding away in the water. Den dagen så surfet jeg med broren min og andre venner, og bølgene var veldig store, vannet var krystallklart. And about an hour and a half into the surf, some of the surfers got out the water, and one of the surfers saw some sharks, but he had just smoked some weed, so he thought he was hallucinating, and he never told anyone. Cirka en og en halv time inn i surfingen så var det noen som gikk ut av vannet, men var en som ble værende igjen, for han hadde røyket hasj, så han fikk ikke med seg at de hadde sett haier. And then some other people just smelt like a fishy smell, which is a sign that there've been bigger fish eating other fish, and then we also saw some birds diving, which is also a sign that there could be some more shark activity in the water, so they got out. Noen andre hadde kjent lukten av fisker, og at større fisker gikk til angrep på mindre fisker, og at fugler som dykket ned i vannet, som var såkalte tegn på at det kunne være haier. So then I started paddling for this one wave, and while paddling for a wave, I got hit super hard from underneath on the left side into the sky, and this big shark grabbed me and pulled me underwater with it. Jeg lå på surfebrettet og padlet bortover da jeg opplevde at en stor hai angrep meg og dro meg under vann. And then there was also another shark on my right side that was going for my head and my shoulders.
but it missed me because the shark on the left got me first. Det var også en haj fra høyre som siktet seg inn på hodet og skuldrene mine, men den fikk ikke tak I meg fordi jeg ble angrepet fra venstre, fra den andre. And these sharks were estimated to be about 4 meters long, great white sharks. And it happened so quickly that I had absolutely no idea what was going on. Disse haiene cirka 4 meter lange, store hvithaier, og det skjedde så fort at jeg hadde ingen kontroll. So as it happened, it seemed like everything slowed down, and it seemed like I was taken into like a dream state, and I felt no fear and no pain whatsoever in the process. Akkurat som jeg opplevde det I sakte film, jeg kjente ingen frykt der og da. And then I remember the shark let go of me and it just stopped and stared at me like this close, face to face, with its mouth wide open and its eye just staring into my face. Den ene haien slapp taket på meg og sto foran meg og så meg rett inn I øynene. And we had this moment where I think the shark was super confused and so was I. Vi hadde et øyeblikk og jeg tror haien var forvirret og det var jeg også. And then the shark swam away. I swam to the surface of the water, saw my surfboard lying in front of me and all the other surfers paddling frantically to get back to the beach. Så haien svømte vekk og jeg svømte tilbake mot surferne. Og alle kunne se at surferne de svømte for livet mot stranden. And I was so confused because one moment I was paddling for the wave and then the next moment I'm off my surfboard and everyone's getting out to the beach. Jeg ble veldig forvirret fordi et øyeblikk så jeg på vei mot en bølge for å surfe og I neste øyeblikk så jeg på vei mot stranden etter å ha opplevd dette. So I climbed onto my surfboard and pulled my right hand over to start paddling and when I did that I saw my fingers hanging off and a big bite in my hand and my wrist and that's when I realized I was attacked by a shark. Da jeg lå på brettet og skulle svømme tilbake til stranda, så la jeg merke til at den ene fingeren min hang og hadde blitt bitt nesten av. Da skjønte jeg at jeg hadde blitt angrepet av en haj. Ja, her sitter jeg med Shannon Ainsley fra Sør-Afrika, som bor I Stavanger nå, og Pernille Vellerup hans tolk. Vi har jo nettopp fått sett disse bildene av deg, Shannon. På skjermen, der hvor det var jo faktisk deg som ble angrepet av denne haien. Og det var liksom ikke fiktivt. Det var deg på de bildene som vi viste nå for seerne våre. Hvordan har det seg at det ble filmet? Ja, I think that's a miracle in itself that the whole shark attack was caught on camera. There it is on TV now. And you see, that was the shark on my left that hit me first, grabbed me and my board, pulled me under. There's the other shark on my right that just misses me. Det et mirakel I seg selv at dette ble filmet på kamera, som vi ser her nå. Yeah, and it was a Canadian tourist who accidentally caught it on camera. Det var en kanadisk turist som tilfeldigvis fikk dette på kamera. Det jo helt utrolig at det blitt filmet helt autentisk. Men du kunne jo vært død, Shannon. Yes. Yeah, it's a complete miracle that I'm alive. I forgot to mention that this surf spot at that time had some of the most fatal shark attacks in the world. Det et mirakel at jeg I live, og glemte å si at akkurat dette surfestedet har hatt noen av de verste haiangrepene gjennom tidene. And I remember I was always so afraid of surfing Nahoon Reef. That's the name, Nahoon Reef. I was always super scared of surfing there because of the sharks. Jeg husker at jeg var alltid redd for å surfe på akkurat dette stedet på grunn av haiene. Men likevel så dro dere jo dit. You still went there. Altså, likevel dro dere dit. Oh, surfers are crazy because we are willing to risk our lives for something that is so special and amazing. Surfere litt gærne, for vi villige til å risikere livet vårt for noe som fantastisk. And this surf spot is one of the best surf spots in the country, so a surfer can have a nice, very long, perfect ride, and it's one of the surfers' ultimate feelings.
Dette et av de beste stedene å surfe, for man kan få en lang tur på bølgen, så det når det skjer, så det en fantastisk følelse. Du snakker så varmt om surfing at det like før jeg har lyst til å begynne å surfe selv. Hva med deg, Pernille? Jeg får veldig lyst til å begynne, ja. It's a little bit safer in Stavanger. We can surf there. We will come there with the TV crew. Learn how to surf. Det litt... Du sa at det var mye tryggere i Stavanger å surfe der. Det veldig greit å vite. Det jo ikke noe haier i Stavanger-farvannet. Det veldig godt å vite. Men du, Shannon... Du sa noe om at du så fingrene dine var nesten revet av. Hva skjedde så? Yeah, so I had just climbed back onto my surfboard after being attacked, saw my fingers hanging off, and realized that what I thought was a dream was real. Det var da jeg la meg tilbake på surfebrettet for å padle tilbake, da jeg skjønte at fingrene mine nesten var revet av. Da skjønte jeg at det jeg trodde var en drøm, det hadde vært ekte. And you can see on the screen that the shark bit over the surfboard, actually bit over the fin of the surfboard. Som man kan se på klippet, så ser man at haien var over surfebrettet. But I remember... No one stayed in the water to help me out, so I was left in the water all to myself. Jeg husker at det var ingen andre mennesker som ble værende i vannet for å hjelpe meg, så jeg ble værende helt alene i vannet. Everyone caught the last wave, went to the beach, and I was left maybe 100 meters out to sea with no waves to catch to get to the beach. Alle de andre surferne, de hadde kastet seg på en bølge for å komme tilbake, og jeg var 100 meter ut i vannet alene, uten en bølge til å komme meg tilbake på. And I remember paddling, trying to get away from the sharks, and I'm looking to my left, looking to my right, and underneath me, and expecting the sharks to come back and finish me off. Så jeg husker at jeg padlet på brettet for å komme tilbake, og så hele tiden ned i vannet for å forvente at det skulle komme flere haier. And it was so scary. I was only 15 years old, and I thought I was going to lose an arm or leg or worse. I thought I was going to get eaten and die that day. Jeg var utrolig redd, og jeg var bare 15 år, så jeg trodde at jeg enten kom til å miste en arm eller et ben, eller bli spist av haier denne dagen. And I remember thinking there was no way I was going to make this without help. Jeg husker jeg tenkte at det skjer ikke at jeg kommer meg gjennom dette uten hjelp. So I'm busy paddling, and I'm crying, and I'm shaking, and I'm scared, and I pray, and I said, please, Jesus, like, keep me safe and get me back to the water safely. Så mens jeg svømmer og padler tilbake, så ber jeg til Gud, kjære Gud, hjelp meg å komme levende tilbake til land. And I had prayed before in my life, and I never felt anything, but this was different. For the first time ever, I felt that God was going to help me out. Jeg hadde bedt til Gud før, men dette var annerledes, fordi for første gang nå så følte jeg at Gud skulle hjelpe meg. And I just felt this peace calm me down. And I knew I was going to make it. And then all of a sudden this wave came. And I was able to catch this wave. And I got back to the beach safely. Etter jeg hadde bedt til Gud, så kjente jeg hvordan en fred kom over meg. Og det kom også en bølge. Så jeg fikk kastet meg på bølgen og kommet tilbake til land. Wow. Det betyr oi på norsk. Du, og så kom du deg trygt på land. Yes, yeah, safely to land, and then my brother rushed me to the hospital where I had surgery that night to get my fingers sewed back on. Og de fingrene dine, de helt intakte, de? Ja. Jeg kom meg trygt på land, og broren min, han kjørte meg til sykehuset hvor jeg ble operert samme dag og fikk sydd fingrene tilbake på, og de fungerer i dag. Herlig. Ja, perfekt. Og da, hva tenkte du da, når du lå på sykehuset, og tenkte du på Gud da? Yes. I remember the next morning at around 4 o'clock waking up to the TV being on and someone on BBC World News speaking about my shark attack. Jeg tenkte på Gud når jeg var på sykehuset, og jeg husker også at jeg skrudde på TV-en og så BBC News som fortalte om mitt haiangrep. And then I just lay there thinking about how, for the first time ever, I felt that God helped me in my life. Husker jeg lå der på sykehuset og tenkte at for første gang i livet så har Gud hjulpet meg og reddet livet mitt. And then I prayed and said,
like, Jesus, if that was you that helped me with the shark attack, can you help me with all my other problems? Så ba jeg til Jesus, og jeg sa, Jesus, hvis det var du som hjalp meg med dette haiangrepet, kan du hjelpe meg med alle mine andre problemer også? Because I had other shark attacks in my mind, in my heart, in my social life, and I needed help from depression and suicidal thoughts and all this anger that was inside of me. For jeg hadde andre typer haiangrep også i mitt hode, i min sjel og i mine følelser, og jeg hadde sinneproblemer, så jeg trengte hjelp av Jesus til det også. And I needed Jesus to help me from that, and I prayed and asked for help, and ever since that day, he's replaced that with peace and hope, with joy, life, and purpose. Siden den dagen så har Jesus erstattet depresjon og selvmordstanker med fred, med glede, med håp og med mening. Wow, helt fantastisk. Det måtte et haiangrep til, altså. It had to be a shark attack. Yes. To make that happen. Fortunately and unfortunately, yes. Og hvor gikk veien videre derfra da? I knew that God saved me for a reason and that he had a plan and purpose for me through surfing. Jeg visste at Gud hadde reddet meg for en grunn og at Gud hadde en plan for meg gjennom surfing. So I just focused on surfing and using that as a tool to reach out to people, to make some disciples and to try to do surf ministry. Så jeg fokuserte på surfing for å nå mennesker, for å bruke det som en tjeneste for Gud til å disippelgjøre gjennom surfing. So I ended up later on when I was 19 going to a surfers Bible school where I was involved in that for a couple of years. Da jeg var 19 så dro jeg på en surfebibelskole hvor jeg var involvert der et par år. And at the same time I started giving free surf lessons to kids and parents. It got quite busy and then I ended up starting a small surf school. Så begynte jeg å gi surfetimer til barn og foreldre og fikk mye å gjøre der, så da startet jeg en surfeskole. And then I was like, hey, this is fun, and I started continuing in that, and I got very busy with kids coming every single week, and I used that to try influence the kids, and I also ran a Bible study where kids used to come to me every week for like small group meetings. Så jeg opplevde at det bare kom flere og flere barn og unge til disse surfetimene, så jeg begynte å ha et bibelstudie med disse barna, og kunne lære dem om Jesus på den måten. And so these kids would come every week for years and they ended up getting really good. And some of them have won international contests. Some of them have become world champions and they are Christians. So it's amazing to see how God used that as a tool. Wow. Noen av disse barna har blitt fantastiske surfere og vunnet priser for det, og de er kristne. Så det er fantastisk å se hvordan Gud har brukt dette arbeidet. Så kult! Så de har blitt gode i surfing og i bibelhistorier. Ja. Fantastisk. Men du har jo rett og slett endt opp her i Norge, Shannon. Og hva er grunnen til det? I was just given the chance to work in Norway. And originally I said no. It took me 2 years to make a decision and I thought I would come and give it a go. Jeg ble tilbudt en jobb i Norge, og tenkte først at jeg ikke skulle det. Det tok meg 2 år til å si ja, og jeg bestemte meg for å ta sjansen. And I fell in love with Norway. It's a really beautiful country. People are very nice. The weather isn't so nice, but the people are nice, and the nature is extremely beautiful. Jeg forelsket meg i Norge, og det synes jeg er veldig bra, og menneskene er utrolig snille, selv om været ikke er det beste, så liker jeg meg veldig godt her. But South Africa is a good place too. The only thing is that it's very unstable, very dangerous, and if you have the opportunity to leave, you should take it and go, basically. Sør-Afrika er et fint land, men det er veldig farlig. Det blir farligere og farligere, så hvis man får en mulighet til å koble seg ut, så bør man ta den. So I was hoping to do the same thing in Norway where I could try to do surf development and do surf coaching with adults and kids.
Så jeg håpet å gjøre det samme i Norge, hvor jeg kunne ha surfetimer med både voksne og barn. So now I run a surf coaching business in Stavanger, and I also work with the national team. And we'll see what the surfing future holds in Norway. Så nå har jeg en business i Stavanger, hvor jeg har surfeskole der, så får vi se hva fremtiden bringer. Fantastisk. Er det mange kristne som ønsker å lære å surfe? In Stavanger there are more, yes. But I spent some time in Lofoten and not too many over there. I Stavanger er det mange kristne. Da jeg var i Lofoten så opplevde jeg at det ikke var så mange kristne der. Men du er jo surfecoach. Er det på landslaget? Yeah. So I do coaching with the national team, the junior and the senior team. And I also do private coaching for beginner, intermediate and advanced surfers. Jeg trener landslaget, og jeg tar også privattimer ved siden av. Veldig spennende. Og Shannon, du har jo også gitt ut en selvbiografi. Er det det der? Kan du ikke fortelle kort om boka di? Ja. It's a biography written by an American author. Det er en biografi skrevet av en amerikansk forfatter. It basically tracks my life growing up in post-apartheid South Africa. Forteller om mitt liv etter apartheid i Sør-Afrika. And what it was like before my shark attack, and then my shark attack, and then after my shark attack. Forteller om livet mitt før haiangrepet, gjennom haiangrepet og etter haiangrepet. And it's got a lot of cool stories and interviews from people who were there present on the day, who saw and witnessed the shark attack from different perspectives. Boken inneholder også intervjuer av mennesker som var der da det skjedde, og som kan fortelle hva de opplevde da jeg ble angrepet av haier. And it's got a lot of other cool stories too, like I've been chased out the water by sharks again, I've been bumped off again, I've been chased by killer whales, so there are a lot of cool stories in there. Det er mange andre kule historier i denne boken, både av haier som jeg har møtt igjen, og av valer, så det, ja. Og jeg vet jo at du elsker Jesus, og bruker enhver anledning til å fortelle din historie og vitne for mennesker. You love Jesus and you use every possibility to tell people about Jesus? Yes, I do. I do. I feel like people ask me about my shark attack or bring it up almost every day. So every single day I have an opportunity to share my story. Hver eneste dag så blir jeg spurt om dette haiangrepet, og da har jeg hver dag mulighet til å fortelle min historie om Jesus. And you know, a lot of people in the beginning were kind of shocked that as a surfer, I was also a Christian. I starten var det mange som var sjokkerte over at jeg som surfer også var kristen. But it's been a cool road to walk on because people have seen, I'd say, my faith and Jesus in my life. Det har vært en kul vandring å få være med på, for folk har sett Jesus gjennom mitt liv. And it's opened doors for me just to have some good friendships and to have some cool conversation with people about faith. Det har åpnet dører for meg til å ha gode samtaler med andre og til å få kunne dele troen min. Helt fantastisk å høre. Og Shannon, vi kunne gjerne snakket med deg også hele kvelden. Men vi skal takke for at du kom helt fra Stavanger og ønske deg masse velsignelse videre i alt du skal gjøre. Og det er veldig spennende å bli kjent med deg. En sørafrikansk surfer i Norge, det er et eksotisk person. Så Pernille og jeg, det blir surfing til sommeren det. Vi må gjøre det, ja. Men du, hjertelig takk. Boka er ute, og vi ønsker deg Guds velsignelse i alt det du står i. Og kjempefint at du kunne være med oss her i kveld på Oslo Live. Tusen takk.
Herlig å dele spennende historier sammen med dere der hjemme. Og vi hører på en nydelig lovsang fra Olle med band. Og det som vi også pleier å gjøre her på Oslo Live, vi pleier å presentere en bibelskole fra vårt nydelige langstrakte land. Og denne gangen så falt valget naturlig nok på en bibelskole fra Stavanger. Se på den her. Ja, det var bibelskolen til Akta det, IMI Kirkens bibelskole. Og det er i Stavanger den holder til, men nå skal vi gå til Bergen. Og så skal vi få se vår neste gjest, en introduksjon på henne. Følg med på den her. Jeg heter Anne-Linda Bratsberg-Thorsen, og jeg er 43 år gammel. Jeg bor i Norges fineste by, som er Bergen, og jeg er lovsangstrommis på fulltid. Det betyr at jeg reiser rundt på kristne stevner og konferanser og møter og spiller trommer veldig mye av tiden. Men i dag er jeg hjemme i Bergen, og da tenkte jeg at jeg har lyst til å vise dere hvordan en dag i mitt liv kan se ut. Her er leiligheten vår, midt i Bergen sentrum. Utrolig fin utsikt. Og her sitter min mann, Kjell Morten, og jobber. Han lager kaffe til meg hver eneste morgen, og det er helt fantastisk. Så jeg starter dagen med kaffe på senga, og så har jeg min tid sammen med Gud. Og her ser dere, her er bønnerommet, og her har jeg et verdenskart med en del lapper med bønneemner og ting som jeg ber for. Her er øvingsrommet mitt, og øving det er en veldig viktig del av min hverdag som musiker. I dag har jeg øvd i 2 timer, først til TV-sendingen i kveld, og så til en salmekonsert som vi skal ha i Bergen Domkirke den 9. mars. Da er det løpetur gjennom den vakre Nygårdsparken i Bergen. Jeg tok en liten sving innom Sentralkirken, som er den menigheten som jeg er med i. Det er en metodistmenighet. Ellers så er jeg kalt til tverrkirkelig arbeid og enhetsarbeid blant kristne, så det er noe jeg er veldig engasjert i her i Bergen. Og i sentralkirken her så har vi også bønnehus som er åpent hver torsdag. Min mann og jeg er engasjert i å være med og bygge opp det også. Og nå løper jeg gjennom gatene på Møhlenpris for å kjøpe kaffe latte på min favorittkafé, Nobel Bopel. Og dere har sikkert skjønt det at jeg elsker kaffe. Da har jeg kjøpt meg en karibisk cappuccino. Det som er hele målet med en løpetur er jo at man kan putte i seg masse kalorier etterpå. Da er det på tide å reise på bandøvelse, og noe av det mest framtredende i min hverdag som trommis, det er å bære tungt utstyr opp og ned 75 trappetrinn og ut til bilen i garasjen. Her er garasjen med bilen vår. Som dere ser så er den veldig ripet opp. Det er en ting jeg er veldig flink til, og det er å ripe opp biler. Heldigvis så har det hittil kun gått utover min egen bil. Så nå har jeg kommet til øvingsrommet som ligger på Bønes Arena, og her øver jeg med et metallprosjekt faktisk. Vi spiller metall for Jesus fordi vi tror at all musikk er skapt for å ære Jesus, og at vi også kan gjøre det med metall. Så nå skal jeg øve litt alene før resten av bandet kommer. Dagens siste oppgave er videoredigering. Jeg har en YouTube-kanal der jeg legger ut trommevideoer og videoer fra kurset mitt som handler om profetisk lovsang og tilbedelse.
og da prøver jeg å legge ut videoer regelmessig for å holde kanalen oppdatert. Så kult, Annelinda. Du Norges kuleste dame. Vel, jeg vet ikke det, men takk skal du ha. Altså en kvinnelig kristen trommis, hvor mange finnes det av dere, tror du? Det kan hende, det finnes flere enn vi vet om, ja. Men jeg vet jo ikke om så veldig mange da, utenom meg selv. Men alltid skinnjakke og stilig kledd, jeg har sett deg flere ganger. Men du, hvordan begynte dette? Kan du ikke fortelle litt? Du jo østlending, men du har jo endt opp i Bergen. Ja. Du må fortelle hvor du kom fra og litt om barndommen og oppveksten din. Ja, det kan jeg gjøre. Jeg ble født i Skien under veldig dramatiske omstendigheter. Og grunnen til at jeg tar med fødselshistorien er det at det et mirakel at jeg spiller trommer. Så derfor tar jeg alltid den med når jeg skal fortelle om meg selv. Så jeg ble født i Skien. Min mor fikk svangerskapsforgiftning i måned 7. Så jeg ble tatt med keisersnitt, og det som skjedde da, det var det at jeg slet veldig med motoriske problemer og koordinasjon og sånt da jeg vokste opp, så det med gym og aerobik og dans, det var helt håpløst. Fungerte ikke i det hele tatt. Og så du lang og slank i tillegg. Ja, ja. Så det hjalp kanskje ikke på saken? Nei da, det hjalp ikke på saken. Og jeg prøvde jo mye rart uten hell, ballett for eksempel, og aerobik, og så fikk jeg veldig lyst til å spille trommer etter hvert. Og jeg har verdens skjønne foreldre, virkelig creds til de. Jeg har vokst opp i et fantastisk godt kristent hjem, og de har alltid vært veldig støttende overfor meg. Men jeg tror at de skjønte at nå har hun hatt mange skuffelser, og trommer et instrument som krever mye koordinasjon. Så de frarådet meg litt sånn forsiktig da, at kanskje ikke jeg skulle prøve på det. Men så var jeg faktisk i Bergen på en konferanse, og i den menigheten hadde de et bandrom der stod det et trommesett. Jeg gikk inn, satt meg bak trommene, tok opp trommestikkene. Da aldri noensinne spilt tromme før eller tatt i trommestikker. Og jeg bare begynte å spille en groove. En rytme med treveis koordinasjon, to hender og en fot. Og det bare kom ut. Det som mange bruker så lang tid på å få til, det bare kom ut. Og jeg ble så overrasket. Hvor gammel var du da? Da var jeg rundt 15 år. Oi. Ja, og så kom trommisen i menigheten vår. Han kom inn akkurat da. Jeg sier Guds timing altså. Og så sa han, oi, Annelinda, jeg visste ikke at du kunne spille trommer. Og da har jeg sikkert svart et eller annet som, nei, det visste jeg ikke heller, eller det kan jeg ikke. Men så sa han at det høres ut som du har talent for det. Kanskje du har lyst til å ta over som trommis i menigheten når jeg reiser til militæret om 4 måneder. Så da begynte jeg å øve i smug da. Og så da han dro til militæret, så tok jeg over som trommis. Og det var jo ikke pent, holdt jeg på siden. Jeg var jo ikke flink. Men de var veldig støttende i menigheten også og fikk meg fram. Og da sitter jeg her i dag som fulltids lovsangstrommis. Så du spurte også hvordan jeg havnet i Bergen. Ja. For det kunne jeg ikke gjette, egentlig. Min mann og jeg, vi bodde i Drammen, og så begynte vel han, min mann, å kjenne på at det hadde vært spennende å flytte til Bergen, fordi at han jobbet mye der, og var mye sol, og fint vær, sa han. Åja, det er ikke regn. Nei da, aldri da han var der, ikke var det snø heller, men det var mye av i Drammen der hvor vi bodde. Ja. Så endte vi opp som klimaflyktninger til Bergen, men det var fordi altså, jeg fikk jobb som diakon i sentralkirken, som dere så i innledningen her, som jeg jobbet da som diakon der i 6 år før jeg ble lovsangstrommis som fulltid, og min mann han startet firma. Wow. I Bergen da. Så og da har vi vært der nå i 10 år, og det har vært det beste vi har gjort. Gud har åpnet masse dører for meg, for spilling, kontakter, nettverk. Jeg nevnte enhet, at jeg brenner for det, tverrkirkelighet, sånn som Ole snakket om tidligere i dag. Og det bare så utrolig lett i Bergen, hvor det mye kristen enhet og mye samarbeid allerede. Ja, så det liksom sånn jeg kom inn i trommingen da, og denne fulltidstjenesten. Utrolig kult. Og du har vært en kristen jente hele livet? Det har jeg vært. Så jeg skulle mange ganger ønske da, når jeg får det spørsmålet, at jeg hadde hatt en sånn skikkelig juicy frelseshistorie, sånn som veldig mange andre har, og mange fra Evangeliesenteret for eksempel, som jeg også jobber mye sammen med. De har så sterke historier om hvordan de ble frelst, men
Jeg har vokst opp I et kristent hjem og alltid trodd på Jesus, og han har som alltid vært der, men på et eller annet tidspunkt, jeg vil si at jeg ble døpt som 14-åring, og da skjedde det et eller annet, for da tok jeg et bevisst valg om at jeg vil følge Jesus. Og jeg husker jeg sa til kusina mi, vi var litt sånn rampete, så husker jeg sa, du, jeg skal døpes snart, og da må vi slutte med alle disse rampstrekene, for da blir jeg et nytt menneske. Så det var helt tydelig at jeg hadde forstått at jeg skulle bli et nytt menneske da. Så det var litt morsomt, så jeg tenker at det var nok det store vendepunktet for meg. Så, men jeg har jo utrolig mange juicy stories etter det. Det vil jeg tro. Hva Jesus har gjort for meg. Mm-hmm. Så selv om det var ikke noe sånn før og etter frelsen, men det har vært mye før og etter av andre ting som Jesus har hjulpet meg med. Da. Og det skal vi høre mer om. Men slutta du med disse rampestrekene da, etter at du... Gikk I dopskraven? Jeg håper det. Jeg kan ikke helt huske om det liksom var helt slutt da, men jeg tror nok at det skjedde en eller annen endring. Ja. Men du, ikke sant, det å leve med Jesus, da vil jo jeg si at da har man blitt spart for veldig mye. Ja, det har jeg blitt. Det vet jeg. Mm. Og du kan jo bare være takknemlig for det, tenker ja. Jeg, at du ikke har måttet eller gå den veien da, at du har... mistet mye på veien. Ja, jeg veldig takknemlig for det. Når jeg hører historiene til mange andre, så tenker jeg, åh, jeg har blitt spart. Ja. Jeg kunne jo ha blitt rusmisbruker, fordi at jeg hadde en tøff oppvekst. Mm. Så det er jo på en måte noe av det jeg liker å dele, det vitnesbyrdet mitt, da, om hva Jesus har gjort I livet. Så det som skjedde var det at da jeg begynte på barneskolen, så ble jeg mobbet. Så gjennom hele barne- og ungdomsskolen så ble jeg mobbet, og da de kalte meg klønete og tynn og stygg. Og det klart at når du hører disse tingene og stadig blir fortalt at du har ikke livets rett, og vi skal banke deg, og, ikke sant, og stadig da, trusler om vold, ikke sant, som heldigvis ikke ble noe av, fordi de faktisk banket meg aldri. Men det var mye stygge ord og trusler om vold. Og da utviklet jeg jo et posttraumatisk stresssyndrom. Hvor jeg da ja, følte at jeg konstant gikk I en krigszone på en måte, eller at du, ja, man veldig stresset da. Og fikk jo skikkelig dårlig selvbilde, og hadde mye selvforakt, selvmordstanker. Det var veldig tøft, og da utviklet jeg en eller annen ja, form for angst. Da. Og så jeg strevde rett og slett veldig mye, men jeg tror ikke folk rundt meg merket det så mye, men det som skjedde var at Ja, jeg ble kalt stygg, og da tenkte jeg at hvis jeg stygg, så får jeg på en måte, da kan jeg aldri bli pen, så da gjorde jeg meg stygg på en måte, så jeg begynte med litt sånn frika klær, og frika stil, og farget håret knallrødt, og bustet, og liksom, ja, jeg tok den helt andre veien da, og det gjorde jeg for å overleve, og jeg ser jo det, at I dag, så det var min overlevelsestrategi, altså, og det fungerte, det gjorde det, men jeg hadde det ikke gått inn I meg. Så rart at... Eller det veldig interessant det du sier, at det akkurat som det projiseres over på en person, altså hvis man blir kalt for stygge ting. Ja, så tror man på det. Ja, vet du hva, det helt forferdelig. Det lettere å tro på stygge ting enn fine ting, faktisk, som blir sagt om en. Så det helt utrolig hvilke spor det setter da. Så det som, men så... hadde jeg en makeover, fordi at jeg forsto etter hvert at altså, jeg får meg ikke noen mann, sånn som jeg ser ut. Så jeg faktisk hadde en makeover. Med det bustete håret? Med det bustete håret og de gærne klærne og den stilen. Så da fikk jeg, ordnet litt på håret og litt finere klær og sånn, og så var jeg på backpacking I Thailand sammen med en god venninne, og så hadde jeg en enda finere makeover der, og hvor jeg da begynte med, da ble jeg skikkelig dolly, så da gikk jeg helt andre veien, nødt til fra hippie freak til skikkelig jordebarte. Og det som skjedde da, det ganske interessant, fordi at da fra aldri har fått oppmerksomhet fra gutter på positiv måte, altså alltid negativ og drittslenging, så ble det det motsatte. Jeg fikk masse interesse og seksuell trakassering på toppen av det. Og det utviklet seg at det skjedde på åpen gate, det skjedde når jeg kjørte buss, trikk, tog, altså you name it. Når jeg ser det I ettertid, så skjønner jeg at det var et åndelig angrep, rett og slett. For det var egentlig ingen grunn til at det skulle skje med meg. Jeg har mange vanvittig vakre, flotte veninner, og de opplevde ikke det samme. Så da utviklet jeg da en angst mot å gå på åpne plasser, altså ut I det offentlige rom.
Og det var jo ganske slitsomt det også, så gikk jeg bar på det og den selvforakten, selv om på en måte ting ble bedre da, og så møtte jeg jo Kjell Morten, min mann, midt oppi det her, og det var helt fantastisk. Han som alltid lager kaffe til deg på morgenen. Ja, og det så herlig. Så jeg sier, pleier å si at det Jesus og Kjell Morten som har gjort hjertet mitt helt igjen. Ja. Så midt oppi det her så møtte jeg jo Kjell Morten, og det var en veldig sånn stor legedomsprosess for mitt knust hjerte å møte han og hans kjærlighet. Det var fortsatt, jeg hadde angst for å gå ut på grunn av alle disse tingene jeg opplevde. Så jeg jo selvfølgelig jeg gikk ut og levde et vanlig liv, altså det stoppet meg ikke fra det. Men den konstante angsten om at tenk om noen sier noe nå og gjør noe nå. Og så gjorde de det også, ikke sant? Det var det som var så vilt, at det jeg var redd for, det skjedde jo. Var jeg på sånn husgruppe med en veldig god venninne. Hun har en meget profetisk pappa. Og han profeterte over meg uten å vite noen ting om dette. At Anne-Linda, du skal våkne opp. Og en dag, og da skal du være fri fra angsten du bærer på nå, og du skal kjenne at du er fri, men det skal være en prosess, og du skal vite at det er Gud som har gjort det. Og jeg merket meg de ordene, og så tenkte jeg, ja, lykke til med det, Gud, og få meg angstfri, liksom. Ja, fordi du var jo, ikke sant, du var jo kristen, du trodde på Jesus. Du visste at han var der. Ja, absolutt. Det gjorde jeg, men det er akkurat som jeg ikke... Jeg forstod kanskje ikke at han kunne gripe inn da, på den måten som jeg vet i dag, etter å ha levd et langt liv med Gud. Ja, herlig det. Vi må nødt til å høre mer fra Anne-Linda. Og Anne-Linda, hva skjedde med dette ubehaget rundt seksuell trakassering? Altså folk kom med kommentarer hele tiden. Du var sosialt isolert, du gikk ikke ut. Jeg var ikke sosialt isolert og gikk ut, men jeg var redd for å bevege meg på offentlige steder. Ikke sant? Ja, fordi at det var så skremmende. Ja. Ja. Men jeg klarte å opprettholde et normalt liv, altså. Det gjorde jeg faktisk. Men ikke sengeliggende? Nei, langt ifra. Jeg var jo velfungerende på alle måter, men inni meg så var det vanskelig. Men nå kommer jo the juicy stuff, ikke sant? Ja. Jesus! Han er best! For da grep han inn. Ja. Så plutselig en morgen i Drammen, så våknet jeg opp, og så kjente jeg at noe var annerledes. Og jeg bare husker det så godt. Jeg satte meg opp i senga, og jeg bare, hva er det nå? Jeg bare kjenner meg helt annerledes. Det var så påtagelig. Og så kom jeg på de ordene jeg hadde fått av han profetiske pappaen til venninna mi. Ja. Og så hadde jeg skrevet det opp i bønnejournalen. Så jeg åpnet bønnejournalen og gikk tilbake og kikket, skal bli satt fri fra angst, og plutselig skal jeg merke det, og så skal jeg skjønne at det er en prosess, at det er Gud, og så bare, er det det som har skjedd? Og så var det bare så annerledes, og det som skjedde da var at plutselig så bare ga jeg jo blaffen i de mannfolka og hva de måtte finne på å si og gjøre. Jeg var ikke redd for de lenger, og da stoppet jo alt. All trakassering og all den uønska oppmerksomheten og sånn, det bare slutta. No more. Ingen frykt, ingen trakassering. Og det var sånn at det jeg har lært av dette her er at djevelen, han binder oss med frykt, og det er hans sterkeste våpen. Når vi slutter å være redd for ting, så da mister han grepet på oss og overtaket, for da er vi jo ikke redd for det han prøver å kaste mot oss lenger, og da har han mistet alt han, av våpen. Da. Og jeg synes det er så kult. Så det var på en måte, så fra da så ble det jo en endring, sant? Og så måtte jo selvtilliten min og alt bygges opp, og det var en prosess det også. Men så, jeg hadde jo også en slags posttraumatisk stresslidelse etter all denne mobbingen, og jeg hadde tatt tak i mobbingen og fått hjelp for det, og jeg hadde tilgitt, og jeg kjente egentlig at liksom, ting var greit der. Da. Venninna mi, som har denne pappaen, da, profetiske pappaen, hun fikk besøk av en pastor fra California som heter Joe Johnson, og han har vært på Oase en god del og holder på med sånn indre helbredelse og ber for folk da, til indre legedom. Og han skulle bo hos Sara, og da inviterte hun oss i lovsangsbandet til å komme og få en sesjon med han. Da husker jeg, men hva skal jeg ta? Jeg føler meg veldig bra nå, liksom. Og det med mobbingen og har lagt det bak meg, og det går fint. Og så sa hun, men du ble født så mye for tidlig. Folk kan få posttraumatiske stresslidelser av fødselen sin. Og du sier du har mye indre uro, kan vi ikke prøve på det? Hun er også veldig profetisk. Jo da, så da gikk vi inn da, sammen, hun og jeg til Joe, og så gikk han gjennom hele fødselshistorien fra svangerskap, altså fra unnfangelsen og helt til jeg kom ut da. Og når han kom til måned 7, så sa han, er du klar til å komme ut? Og det bare rakna for meg. Jeg skalv og jeg gråt, og det var helt sånn, jeg har jo aldri opplevd det før, jeg har ikke hatt noe angstanfall eller noe sånt før, men det var sånn, det bare rakna helt for meg, men jeg kjente at det var godt, og jeg skjønte at det var Gud, så jeg lot det skje, og jeg bare, nå, kanskje endelig, liksom, så kan jeg få det ut.
Og det var sånn skikkelig, han bare tok meg gjennom og spurte hvor Jesus I dette, og hvor ser du Jesus, og hva sier han til deg, og alt kom opp da, på en måte, for kroppen husker, selv om ikke, vi har jo ikke noen bevisste minner fra fødselen. Men kroppen husket, og Gud viste meg ting, og da jeg kom ut fra det rommet etterpå, så var det en ny fred over meg, altså, da var den posttraumatiske stresslidelsen borte, eller det kroniske stresset, da, eller hva du skal måtte kalle det, og siden det så har jeg ikke hatt det. Så selvfølgelig, ja, jeg kan bli stresset I situasjoner, fordi at, liksom, men da skjer det jo ting. Jeg har ikke noe indre uro eller stress på den måten lenger nå. Så Gud har satt meg fri fra angst, posttraumatiske stresslidelser. Han har reist meg opp til å bli et helt menneske. Hjertet mitt helt igjen. Se Morten, mannen har gjort en kjempegod jobb sammen med Jesus. Og det sånn, hadde noen sagt til meg, for 20 år siden, at jeg skal stå foran folk og undervise, jeg skal spille foran masse folk, jeg skal ha TV-intervjuer, radio-intervjuer, altså, alle disse tingene, så hadde jeg jo bare ledd. For at det var ikke mulig, jeg måtte jo ta Valium før jeg skulle stå foran skoleklassen og holde foredrag på videregående. Så altså, jeg tenker at Gud har gjort en skikkelig god jobb med meg, altså. Veldig god jobb, og jeg så takknemlig. Det ikke ære til meg, eller til psykologene, eller sjelesørgerne, selv om de også selvfølgelig har vært gode. Men det Jesus, han har gjort det. Det helt nydelig å høre. Men har du noen råd til noen som kanskje sitter der hjemme og kjenner seg igjen I det du sier? Mm. Jeg vil råde dem til å ta kontakt med en kristen sjelesørger som driver med indre helbredelse. Fordi at det så kraftfullt. For det handler ikke bare om å snakke om problemet, men du inviterer Jesus inn I minnene, og så går man gjennom dem sammen med han. Og så kan han gjøre et mirakel på innsida. Og det kan ikke forklares. Men han bare, altså den hellige ånd pinpointer ting, altså, og bare ta fram det og det og det problemet, og så når man ber inn I det, så har Gud muligheten til å sette oss fri, da. Og for noen så går, ja, jeg trengte bare en sesjon med Joe, men mange trenger jo mange sesjoner mindre helbredelse. Men allikevel så det noe med å begynne. Så det nok det rådet jeg vil gi. Og så vandre med Jesus, tett sammen med Jesus. Det viktig. Og det gjør jo du, og du jo... Jeg vet jo at du fri, du herlig, du bare fri, liksom. Men, og det du gjør nå da, Anne-Linda, du underviser jo, og du holder kurs, og du kan ikke fortelle litt om det? Jo, utenom å være lovsangstromis på fulltid da, så det sånn at under covid så var det jo mye mindre spilling. Da utviklet jeg et online-kurs som handler om profetisk lovsang og tilbedelse. Og det, mye av det ligger ute på YouTube-kanalen min, så jeg ville bare anbefale folk å sjekke der for å se litt sånn hva det jeg har laget. Og så kan man da ta hele kurset. Det koster litt penger, men det absolutt ikke mye med tanke på da hvor mye du får, og da får du alle videoene strukturert I kapitler og en sånn god progresjon da på YouTube, så blir det jo litt sånn litt her og litt der. Men man kan jo sjekke YouTube først og se om man synes det spennende. Så det vil jeg absolutt anbefale. Så jeg reiser rundt også på bibelskoler og DTS'er og underviser fra dette kurset da. Og, ja. Kjempestilig. Du, jeg så glad for at jeg har blitt kjent med deg, og det har vært så morsomt å snakke med deg I dag, og også de dagene som har ligget bak oss, frem til du kom hit fra Bergen. Ja, vi har styret fart for å få til det her. Ja. Og det kanskje en grunn for at dette skal ut. Et fantastisk vitnesbyrd fra Anne-Linda Bratsberg-Thorsen, og det hun har opplevd med Jesus Kristus, og også... Takk til de andre som har vært med her I kveld, og jeg håper dere der hjemme har kost dere masse, og har også fått et dypere innblikk I hva Jesus kan gjøre, og hvordan han møter folk I enhver situasjon. Så hjertelig tusen takk for at dere følte oss I kveld. Følg oss igjen på samme sted, til samme tid, her på kanalen Oslo Live neste lørdag. Ha en velsignet helg. Du stille still.